Det er torsdag. Vi sitter og spiser toast til frokost. Pia sitter i håndkle, så derfor så kommer jeg ikke til å vise dere henne. Men hun sier hei. Jeg vet ikke hvorfor jeg ikke prater. Jeg kan jo prate selv om ikke noen kan se meg. Vi sitter nå og Unnskyld. Vi sitter nå og skal få lagt ut. Ja, er det det vi gjør forresten? At vi skal legge ut hovedvideoen i dag, eller skal vi Nei, vi må vente? ha blogginnlegg til den, så vi må vente. Vi kan ikke legge ut videoen først. Nei, vi er gode for fanpauer. Ok, da holder vi ikke på å legge ut dagens hovedvideo. Jeg skulle bare linke til den bloggen, jeg. Men vi, ja, fordi Pia har linka til han som deler den dokumentarepisoden vår sammen med vårs, alt oppsi, heter jo da Fredrik, og er en blogger. Han er 16 år, og hva er det han blogger om? Han blogger om, skal vi se, det som sto i forklaringa på dokumentaren, var at han blogger om ishockey, eldreomsorg og sminke. Men, Kosmetikk sto det vel. ja, kosmetikk, ja. Og så han elsker trening, musikk, sminke, hår, mote og tatoveringer, står det på forklaringa på bloggen hans. Ja, han er 16 år, og han virker dritkul. Egentlig. Og Pluss han at han har har mer fashion sense enn det jeg har, for å si det sånn. Jepp. Han Altså, jeg syns det er kjempemorsomt det er når gutter liksom liker å, eller tør å skrive om det som interesserer seg. Ok, han er en gutt, han er 16 år, han liker å sminke seg. Han er 17 Go, år. 17 da. Go for it, sier jeg bare. Det syns jeg er råtøft. Han hadde visst et Hadde han et innlegg på bloggen om at han hadde hatt pause i sommer? Nei, han hadde Skal vi se. Han har også bytta skole. Aha, han har bytta skole. For han skal utdanne seg til bussjåfør. Bussjåfør, kult. Vi trenger kule folk som bussjåfører. Ja. Men i Pluss hvert at jeg lærte noe nytt, fordi at Ok. han skriver om det at han skriver det at For at han sier liksom det at mange kanskje tenker det at å bli bussjåfør er liksom å sikte litt lavt, da. Noe jeg er absolutt ikke enig i. Nei, nei. Men han sier det at hvis du har én fullsatt buss i rushen, så reduserer du køen med 1 km. Ja, ikke sant? Så hvis flere folk hadde tatt bussen, Ja. så hadde man kommet fortere fram. Ja, nei, jeg syns bloggen hans virker dritkul i hvert fall, så vi skal sette oss ned og så lese litt og sånn. For det er jo morsomt å Og det kommer til å bli veldig morsomt da å dele episoder med han. Så det blir veldig bra. Sånn som han sier, da, med det at folk kanskje tror det at å sikte som bussjåfør eller ville jobbe som bussjåfør er liksom å sikte litt lavt og sånn. Det samme gjelder det å jobbe i butikk. Altså, det er utallige innlegg og sånne ting rundt om i bloggverden, for å kalle det det, om hvordan holdninger du møter fra kunder og sånn. Og det er jeg veldig enig i. Det er noen kunder som har en sånn holdning om at ja, stakkars deg, liksom. Du fikk bare jobb i butikk, du. Men vi må tenke på at noen må faktisk jobbe i butikk òg. Hvis ikke, så får du ikke maten din. Så sånn er det. Men nei da, kunder er stort sett veldig, veldig hyggelige, og det er ikke det at de ser ned på deg, men det er innimellom du merker noen. Men da bare skru meg smilet enda mer på, og så er det helt greit. Jeg er tilbake i uniform, og det er på tide å dra på jobb. Det var et øyeblikk veldig forvirra hvor jeg hadde ting. Jeg skal nå jobbe litt. Jeg skal bygge om litt hyller. Det er faktisk mye morsommere enn det høres ut. Jeg syns i hvert fall sånn er gøy. Så skal jeg jobbe til i kveld, og så skal jeg I'm missing a shoe. Så skal jeg vente på Pia, for Pia slutter en time etter meg. Så da tenkte jeg at da venter jeg på henne. For ellers så blir det mye fram og tilbake. Hello! Dette var en artig vinkel. Måtte bare ordne skoen min. Ja, og så skal vi vel lage litt middag. Ja, så skal vi lage middag.
Ready. Vi driver og klør oss i øyet tydeligvis, men forbereder oss til apartment tour-videoen, så vi bare driver og går over, så nå har vi fått rydde litt i gangen. Vi har hatt, her dere ser det her, her har det stått en hel haug med papp, fordi at pappdunken hos oss har vært fulle hele tiden, og så fort den blir tømt, så rekker jeg og Guro aldri å komme ut med det før det er fullt igjen, for jeg tror det er mange som har samlet seg opp. Men i kveld så har vi fått gått ut med alt sammen. Det som står her nå er også ting som skal ut. Men vi har bare måttet sortere det litt, sånn at vi slipper å stå der ute og sortere det. Så nå er i hvert fall snart gangen klar. Vi har hatt en veldig koselig, spontan middag hos deg i dag. Noe som jeg synes er veldig, veldig koselig å kunne liksom... Ja, det blir sånn avtalt at vi drar til han etter at vi har... eller når Guro henter meg på jobb da, så liksom plutselig så blir det bestemt at vi tar en tur til han og så spiser vi middag. Jeg synes det er veldig koselig, for jeg synes det er veldig koselig på en måte å få tilbringe mer tid sammen og bli litt kjent med, eller bli bedre kjent med, heter det. Så, nei, jeg, koselig kveld, koselig kveld. Vi skal innrømme at vi spiste mekkeren da, men det er lov. Det er lov en gang iblant. Det er det. Han prøvde noe nytt som var noe sånn shaky fries eller et eller annet som tror jeg hører med til... Shaker fries. Shaker fries. Som hører til den der nye meksikanske tingen de har. Så du får en tom pose, og så skal du helle chipsen din oppi der, og så tar du på noe sånn krydderpakke du får med, og så rister du det. Det var faktisk godt. Det var sterkt. Det ble sterkt, men det var godt. We like... Så koselig! Og så må vi få sånn, vi må få tent på lys og litt sånn. For nå begynner tida deg og Guro bruker telyset. Nei, ikke telyset, men duftlyset. Vi fortsetter lampeproblemet våre, så nå skal Guro prøve å fikse det. Jeg kan enda ta feil, Guro, at den bare er å dra den ut, men... Legg igjen en kommentar hvis dere vet om vi må skru på starten. Dette er jo den nye til starten. Vet dere om vi må skru på starten for å få den ut, eller er det bare å dra den rett ut? Og jeg vet at jeg skulle visst det her siden jeg jobber i lampebutikk. Men det vet jeg ikke. Man skulle jo tro det at... Er det liksom det at han har smuldret opp som er problemet, liksom? For at vi hadde jo ikke fått noe mer tak inn hvis ikke... For det jeg tenkte var at kanskje det var sånn at du skulle døtte den inn, og så at han spretter ut, vet du? Nei. Det vet jeg ikke. Nei. Jeg tror faktisk det bare er å rive ut, men jeg tror jeg må ha en stol her som jeg kan stå på. Ok. Trenger du kjøkkenklipp om? Har han kommet noe lenger ut da? Jeg vet ikke hva denne skal gjøre, men den tar jo ikke tak i det hele tatt. Nei, ikke vet jeg vel. Jeg tror liksom se om han... Jeg synes liksom vi kan gå rundt til det, altså. Nei, men da er det ikke sikkert han skal... Kanskje må bare wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. It's so stuck. Guro har nå begynt med løsningen at vi skrur fra hverandre lampa. Det er like greit. Herregud, jeg er rød i trynet, men jeg er litt varm. Hvis noen hadde lagt seg nå, så sier jeg unnskyld. So sorry. Guro ordner opp. Du må jo ha den så den er der, Gro. Sånn, ja. Nei, sånn. Det var den veien. Det var den veien. Det var sånn det var. Oh my god, og så pølsefingrene mine inn her, da.
men hvis du setter den, Gro, du må bruke den her. Multitool med masse forskjellige størrelser, det er sikkert alt. Ja, men kan ikke det, skjønner du, for at han er ikke... Hvem sier at man trenger mannfolk, ser du? Når man har Guro til å lytte opp. Så jeg trenger Guro, men jeg trenger ikke mannfolk. Det er jo litt tungt hvis man må skru av den der hver gang, men... Ja, det må man ikke. For jeg har gjort det her uten å måtte gjøre det. Men... Okay. Det var bare det at den her smuldret opp. Han var litt vanskelig å få tak i. Den skal jo ikke liksom bli sånn her. Dårlig, dårlig greier. Den er ikke kjøpt på jobben min, det er helt sikkert. Og jeg sier ikke det bare for at den er seriøst ikke kjøpt på jobben min. Og så vri sånn? Ja. Yes. Skal vi teste? Ja. Jep! It funks! Vi vil gjerne hilse fra Sivert til Emilie. Vi fikk en veldig hyggelig melding på Instagram fra Sivert, som lurte på om vi kunne hilse til kjæresten hans Emilie. Det gjør vi veldig gjerne. Hei, Emilie! Emilie ser på videoene våre hver dag, og det synes vi er veldig hyggelig, så derfor så selvfølgelig vil vi si hei til Emilie. Annet enn det så har vi bare redigert videoen som skal ut i morgen, og nå skal jeg sove. Jeg er trøtt. I morgen er en, ikke en hektisk dag, jeg skal være sjåfør for mamma i morgen. Så skal jeg spise middag med kjæresten min, mens Pia er på jobb. Så skal vi handle for farmor. Og så skal jeg, ja, så det skjer ting i morgen også, gitt. Skjer ting hver dag. Jep. Så nå sier vi tusen takk for i dag. Takk for at dere så på. Håper dere har en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.